Hei, kjære publikum. Da har jeg kommet meg inn i green room med dysleksi. Dysleksi. Fortell meg, hvem er det dere er? Enya. Rashad. Runar. Tony. Og Johannes. Så fortell meg, hva er det den sangen dere sang tidligere handler om? Det er faktisk en veldig dyp sang. Den handler om et soverom som jeg hadde før, og den hadde 5 vegger. Og den er dedikert til alle dem som har brukt mye tid på et rom med 5 vegger, og så plutselig så må det være i et 4 veggers rom. Det, ja. Det høres veldig hyggelig ut. Det er ikke hyggelig. Ja. Nå, kjære publikum, så skal vi ha en ny artist på scenen. Hun heter Mirja Økseth, og hun er 14 år, skal synge sangen Breathe av Taylor Swift. Ta henne godt imot.